Hei alle dere barna I Hurdalsgata. Nå det veldig, veldig stille og kjedelig her, når det bare meg og Edle her. Ingen barn og ingen andre voksne. Så da tenkte vi at vi kunne ha en liten lesestund med Nøtteknekkeren. Dere klare? Hjemme hos Klara det julefest. En gjest står plutselig I døråpningen. Onkel Drosselmeier, jubler Klara. Han har med gaver til alle barna. Alle pakker opp gavene, og Klara står og skal få den gaven der. Jeg lurer på hva det er. Det noen av dere som vet hva som inne I den gaven, kanskje? Vi får se. Det Nøtteknekkeren! En kjempefin nøtteknekker laget av tre. Klara liker den kjempegodt, men Fritz, lillebroren til Klara, han liker den også. Og de begynner å krangle om den. Og plutselig så går den I stykker. Og Klara blir kjempelei seg. Å nei, den fine nøtteknekkeren. Onkel Drosselmeier sier at han skal fikse den for henne. Men at nå må de gå og legge seg. Og Klara hun kjempelei seg. Og får ikke sove. Og lister seg ned. Hvem det hun ser der? Hvem det? Ja, det musekongen. Og han ute og kjemper en kamp med nøtteknekkeren. Og Klara hjelper han og jager bort musekongen. Og da skjer det plutselig noe med nøtteknekkeren. Hva det som skjer? Og Klara har fått jaget bort musekongen, Montro. Ja, han blir levende. Åh, tusen takk, Klara. Når du får jaget bort musekongen, da brøt du trolldommen. Så nøtteknekkeren ble jo plutselig til en levende prins. Og plutselig kom onkel Drosselmeier I en slede med noen reinstyr. Kom, Klara, sier nøtteknekkeren. Vil du bli med meg hjem til landet mitt? Og det vil Klara. Først reiser de gjennom et nydelig vinterland. Hvor snøfnuggene danser I lufta. Og når de reist gjennom vinterlandet, da kommer de fram til godteriland. Klara får sitte på en honningtrone. Og prinsen, altså nøtteknekkeren, han setter I gang med et skikkelig show. Her kommer det dansende godteri. Det masse, masse rart å se på. Og Klara synes det veldig, veldig gøy. Plutselig kommer det fire marsipanballeriner. Som spiller på fløyte. De spiller nydelig musikk, og Klara hun vil også gjerne være med å danse. Og akkurat når Klara ikke tror det kan bli bedre, så kommer det mange dansende blomster. De I blomsterverdenen. Der var det fint, syns Klara. Hun ville gjerne danse sammen med blomstene og høre på den nydelige musikken. Den siste som kommer på gulvet I forestillingen til nøtteknekkeren, det... Hvem det? Det sukkertøyfeen. Hun har passet på landet til nøtteknekkeren, mens han var forvandlet. Og nå hun veldig glad for å ha fått tilbake prinsen. Men når hun ferdig å spille, kommer onkel Drosselmeier og tar med seg Klara tilbake hjem. Og første juledag, så våkner Klara opp under juletreet med nøtteknekkeren I armene. Og nå han blitt liten igjen. Lurer på hva som kan ha skjedd der.
Var det bare en drøm, kanskje? Jeg vet ikke. Men snipp, snapp, snute, så eventyr om nøtteknekkeren ute. Og jeg og Edle, vi har bare lyst til å si til alle dere der hjemme, at vi håper dere har det bra, at de som syke blir friske, og at alle tar en sånn test på lørdag, sånn at vi kan komme tilbake hit på mandag og kose oss sammen i barnehagen, sammen med dere. Så tusen takk for i dag. Ha det! Ha det!